Oslo Høyre heldt i går det nominasjonsmøte der det har vært knytt størst spenning til utfallet. Ex-ordfører Fabian Stang var en av de som var spent før avstemningen, der han utfordret stortingskandidat Michael Tetzschner. Kjære gode venner av Høyres politikk. Denne dagen har jeg virkelig gledet meg til. I hvert fall til at den snart er over. Resultatet av møtet ble både favorittsigrer og avskalling på lista. Etter at han tapte, trakk nemlig Stang seg fra plassen han kunne fått litt lengre ned, og det verket som han hadde forstått at sjansene var små før møtelyden startet å røste. Her er et lite knippe med mer av det Stang sa fra talerstolen. Jeg har ikke bedt noen om å holde noen tale for meg. Og det er heller ikke så mange som har meldt seg, for å være ærlig. Noen har beskrevet meg som lett. Politisk lett. Altså, badevekten er helt uenig, bare så det er... Men politisk lett, og Tom Sverre var inne om noe av det samme, at jeg hadde appell til de dumme velgerne og sånt nå. De med bare følelser. Mine damer og herrer, det er vanlige mennesker vi snakker om. Vanlige mennesker som er medium interessert i politikk, men som avgjør om vi kommer i regjering eller ikke. Derfor stiller jeg opp. Jeg kan dra en god del velgere, enten det er på følelser eller fordi de er dumme. Stang tapte tredjeplassen med 100 stemmer. Litt i skuggen av den striden tapte Oslo Høyres nestleder Kristin Vinje striden om fjerdeplassen mot Heidi Nordby Lunde med 19 stemmer. Men også du kunne fått en plass lenger ned på 7. plass, Vinje. Det er en plass som gir stortingsplass dersom Høyre held fram i regjering. Hvorfor sa du fra deg det? Ja, det gjorde jeg fordi at jeg ønsket å fortsette på en sikker plass på fjerdeplassen. Det er min første periode på Stortinget, og jeg hadde lyst til å fortsette, og det sa jeg klart fra om. Og når man da får en innstilling hvor man er skjøvet ned til 7. plassen, så er det en beskjed fra nominasjonskomiteen som jeg var skuffet over, det må jeg innrømme. Men jeg fikk jo også den samme beskjeden fra representantskapet, og da tenkte jeg at da vil jeg heller takke for meg i denne runden og slippe til andre yngre kandidater, og så får jeg heller tenke på hva jeg skal bruke kreftene mine på fremover. Men nå var du i utgangspunkt ikke innstilt på 4. plass, men på denne 7. plassen. Hvorfor sa du ikke fra før da om at det var enten eller? Nei, fordi jeg ikke hadde bestemt meg. Jeg må jo tenke meg om rett og slett jeg også hva jeg vil. Så jeg har sagt helt klart fra til de som har spurt meg hva målet mitt var, og det var å kjempe for den 4. plassen. Det var min plan A, og så hadde jeg ikke noen andre planer, men for meg var det helt klart at når jeg ikke fikk den, så synes jeg det var riktig å trekke seg, og tenke seg om, og heller tenke fremover og se hva annet jeg kan bruke kreftene mine på. Du har vært møtende på Stortinget siden 2009, og du snakket om, når vi snakket på forhånd her, at du ikke synes dette er så god ressursforvaltning. Hva mener du? Nei, jeg synes kanskje en periode er litt kort, og jeg hadde lyst til å fortsette. Og det må jo også, når man rekrutterer folk, så må man så tenke litt langsiktig. Og jeg synes kanskje ikke det var den beste strategien, men det er nå min mening. Og i denne bransjen så er man avhengig av tillit og avhengig av hva bakkemannskapet vil, og det har jeg full respekt for. Og jeg selv har jo vært 10 år nå i politikken og hatt fantastisk mange flotte muligheter og verv, og jeg er ingen bitter kandidat. Jeg respekterer absolutt det som har skjedd, og jeg ser fremover og skal gjøre mitt aller beste for at Høyre skal vinne valget til høsten uansett. Det var forskjellen på å være bitter og skuffet? Ja, absolutt. Jeg er skuffet personlig, men sånn er politikken, og det visste jeg absolutt da jeg gikk inn, og jeg er ingen slagen kvinne. Takk til deg, Kristin Vinje, i studio i Politisk kvarter i dag, Håvard Grønli.